Sigen Gaugan. Det er en konkurranse der borte for de av dere gutter og jenter og voksne også. Ja, selvfølgelig voksne også. Så vi skal teste ut hvordan det egentlig er å holde balansen på en treisykkel. For det er ikke lett. Så gå bort til Floster Treiklubb, prøv dere ut og vær med på konkurranse. Når er det dere driver og trener i ukene? Vi har fast av hver torsdag, og der er det mulig å komme Mums kasjodene. Vesendais datums, ja. Fra 12 til 3. Gaugaden Sigen, vi sa gudrivas te notiek, tur ir stora, tur dejo, tur daudz skatītāji, tur sīkie meitenes tur tipa dejotājs. Og det er ikke noe mer enn det du trenger. Dere sitter i styregulvet. Og det er en viktig brikke i klubben, og det er en viktig signal til veldig mange andre klubber. Ta med ungdommen, de vet hvordan det skal være i morgen i klubbene. Men du, da er jeg litt spent på de som tør også prøve å holde balansen der borte, for det må jo være noen. Jeg ser Einar fra idrettsrådet, han vil også prøve den ut. Einar Frodese. Pass og pass! Så prøv det ut. Prøv med deg. Tusen takk for at dere tror. Takk skal du ha. Vai, spretti! Oi, stille, hei, stille, tystnad. Skal vi telle? Må vi telle? Han gjør det bare plutselig. Oi! Ja. Nå får du letta.